huske hva som var grunnen, eller hva som var faktoren. Husker bare at jeg midt på natta bestemte meg for å ta masse push-ups og sit-ups hjemme da. Mm. Og så husker jeg at faren min kom opp i rommet mitt, og så hva jeg Ja. gjorde, og bare reiv vekk armene mine. Og sa liksom, hva er det du driver med, en jævla idiot, et eller annet på tysk da. Og så bare rushet han ut, og så etterpå så jeg han, så kom jeg ut der, så jeg han sittende gråtende på trappa da. Og da skjønte jeg egentlig hva jeg gjorde. Ikke bare mot meg selv, men mot andre også. Og da skjønte jeg liksom at shit, det her må jeg faktisk fikse selv. Jeg har Ja. faktisk noe inni meg som jeg må kontrollere og jobbe med. Velkommen til Fysipodden. Mitt navn er Fredrik Sjøberg, og i dag skal vi sammen utforske et tema innen fysioterapien. Vi intervjuer eksperter og deler erfaringer som kan forbedre din praksis og forståelse av kroppens funksjoner. Vi tilbyr også relevante forskningsartikler og ressurser knyttet til hver eneste episode på våre nettsider fysi.no. Enten du er erfaren fysioterapeut, student eller bare nysgjerrig på faget, så tror jeg du vil finne noe verdifullt her. Og la oss sammen utforske dagens tema og lære noe nytt. God lytting! Hei og hjertelig velkommen til en ny episode her på Fysi Podcast. I dag så har vi med en gjest som er fysiostudent. Han jobber som PT og er coach. Og han har også litt historikk med spiseforstyrrelser som er dagens tema. For å ta en liten sånn intro-pitch her nå, så kan jeg jo si at anoreksi er en sjelden spiseforstyrrelse, og kanskje denne episoden kan virke triggende for noen som også sliter med det samme. Kan det være greit å bare ha en sånn liten disclaimer på det. Helsedirektoratet sine nasjonale retningslinjer for spiseforstyrrelser, så angis det at forekomsten av anoreksi er cirka på 0,5%, og selv om vi ofte tenker på at anoreksipasienten er en veldig sånn stereotypisk kategori, da, så er det viktig å understreke at denne lidelsen eksisterer i alle mulige former, i alle sosioøkonomiske klasser, raser, etnisiteter og seksuale legninger, og faktisk 1/3 til 1/4 av de som har anoreksi, eller er diagnostisert med anoreksi, er menn. Og i dag så skal vi snakke om spiseforstyrrelser. Moritz Michaelis, velkommen på podcast. Jo, takk skal du ha. Vil du starte med å fortelle våre lyttere litt sånn kort om deg selv? Ja, kan du starte litt om deg selv? Du nevnte allerede at jeg er fysisk student og PT. Kostholdsveileder. Før jeg ble fysioterapistudent da, i Bergen. Var profesjonell klatrer og gikk på Norges toppidrettsgymnas i Lillehammer, der jeg hadde klatring som hovedlinje. På grunn av mye skader og slike ting, så gikk jeg veldig fort over i mer trenerrolle da. Og fant mer og mer egentlig utholdenhetsidretten for meg da, og da spesielt ultraløp og triathlon. Og litt rett, så sitter jeg jo på sykkelmølla nå, litt sånn, skulle være en liten gimmick. Så da sitter jeg på sykkelrulla og tar ei sykkeløp samtidig da. Så nå er det litt mer sånn fokusert mot triathlon, og synes det er veldig, veldig kjekt da. Det som på en måte blir en viktig essens for de som lytter til podcasten, er at de gjerne jobber med pasienter og får inn nye pasienter støtt og stadig. Og hvis man gjerne kanskje også kunne ha fått et inntrykk av for eksempel hvordan en historie har artet seg, så kanskje det kan være, gi litt fylde til å kunne forstå og plukke opp signaler som kanskje er litt patologiske da. Så jeg vet ikke om hvordan var det startet for din del? Hva var de første tegnene til at du merket at det var noe på gang? Det var vel litt sånn 11-12-årsalderen at jeg hadde den typiske guttekroppen, altså liten guttekropp, litt sånn chubby.
Og når noen andre begynner å få utvikle litt mer mannekropp, da. Og det gikk nok litt mer innpå enn det jeg trodde, og så hadde jeg alltid en bror som var veldig atletisk. 5,5 år eldre enn meg. Og det gikk alltid litt sånn innpå meg sånn ved siden av, men det er ikke noe som de aktivt tenkte over. Så begynte jeg egentlig bare en sommer å spise litt mindre, ikke sånn kalorier eller noe som helst, bare tenkte liksom at mat var dårlig. Det var ikke noe vi fortjente på Ja. en måte, og det var ikke noe sånn spesiell trigger. Og det utartet seg mer og mer. Og så var vi på en sommerferie i Kina, der det var veldig varmt. Det var enkelt å si at man ikke likte maten. Så det var egentlig da det eskalerte, da. Og så husker jeg det veldig godt på, det var liksom da det liksom ble offisielt, skulle jeg si. Og på Ja. bursdagen min, så for å unngå bursdagskake og feiring og slike ting, så ville jeg gå på en fjelltur med noen kompiser. Og på den fjellturen så ble det fryktelig dårlig vær, tåkete. Så måtte jeg finne en ny vei ned, da, og der ble vi hentet, og det var klissvåt og iskald. Og så kom jeg Ja. endelig hjem. Lå i badekaret for å tine opp, skulle jeg si. Ja, ja. Så kom faren min med meg tomatsuppe, da. Bare tomatsuppe. Ikke noe ost, ikke noe makaroni, bare tomatsuppe. Og nekta å spise den, for jeg hadde ikke gjennomført Å fjellturen. ja. Og det var liksom da rett til fastlegen neste morgen, og så var det inn på UPA, eller Ja. også på BUP, Hva er UPA? ungdomspsykiatrisk avdeling i Ålesund. Først lå jeg på sykehuset, for jeg hadde så lav puls, og jeg måtte få sondemat, fordi jeg hadde så lav puls. Og da hadde liksom EKG ja. på meg hele tiden. Jeg hadde vel 20 slag i minuttet eller noe sånt. Om natta. Fy søren. Så hjertestartet lå jo ved siden av meg. Men allikevel så nekta jeg for å spise, og tenkte det var lurt å ta situps i senga. Hvor gammel var du her nå? 13, akkurat blitt 13. Så ligger jo der i 2-3 uker. Får soldemat og blir litt mer stabil nok til å bli flyttet over på BUP, barne- og ungdomspsykiatrisk avdeling. Og der ligger jeg i et isolert rom, da. Eller celle, kall det hva du vil. Med seng og bad, da. Der så er det egentlig veldig, veldig litt oppfølging av psykolog 1 gang i uka. Og jeg møtte aldri en fysioterapeut, eller en treningsterapeut. Det var det som hjalp. Jeg fikk lov å gå ut 20 minutter eller noe sånt, ut i naturen, for å skulle redusere fysisk aktivitet mest mulig. Og faren min har alltid vært veldig flink på liksom å være i aktivitet. Begge foreldrene mine, da, vi er en veldig aktiv familie. Og de syntes allerede det var veldig rart. Og de tok meg alltid med ut på turer når de fikk lov å ta meg ut, da, på en måte. Ikke noe fjelltur eller noe sånt, men bare ut i naturen, liksom. I parken. Slike ting, da. Men det ble aldri snakk om opptrening, eller hva som skulle skje videre. Det var egentlig bare fokus på at du skal opp 20 kilo, tror jeg det, før du får lov ut. Ja. Altså før du får lov å gå hjem. Og som sagt så har jeg jo alltid vært veldig aktiv, altså jeg elsker jo fysisk aktivitet siden jeg var bitte liten. Det var jo selvfølgelig tvangspreget også her, og sykdomspreget. Så jeg begynte jo å gjøre ting i skjul. Sit-ups i senga. Push-ups på gulvet når ingen så det. Trening på natta. Fordi jeg var jo kjemperastløs og frustrert, fordi jeg skulle bare ligge der og bli feit. Altså i hodet mitt, altså. Ja. Jeg kjenner jo etterkant at altså det var en frykt for å gå opp i vekt, egentlig, ja. Og egentlig ganske sånn forstyrret kroppsbilde på hva som var normalt.
At du på en måte heller ikke så kanskje alvoret selv ved at du hadde så lav kroppsvekt? Ja, absolutt, og jeg tenker det å gå veldig, veldig dypt inn i psyken, det har jeg spilt inn ganske mange andre podcaster på, og det hadde nok sprengt Ja. tidsramme i dag, men tenk sånn fra et fysioterapeutisk ståsted da, så Ja. den der mentale tingen av å tenke at du ligger helt stille nå, du får tegne litt på det jævla malebrett, eller pusle, Ja. og du skal spise opp 20 kilo. Mm. Den er ganske tung. Jeg tenker at hvis man hadde hatt den oppfølginga Unektelig. med at du skal gå opp i vekt, men se her, hvis du har lyst til å prestere, så må du spise, hvis du har lyst til å trene, så må du spise, du må liksom, trener du styrke, bygger du muskler, eller du går opp i vekt. Det blir ikke bare Ja. tykk. Altså, i det kalorioverskuddet du er der, så skal du gå opp i fettmasse. Og det er også poenget. Ja. Men det gjør noe enormt psykologisk. Hvis noen sier til deg at du kjenner muskulaturen din også. Absolutt. Og så er det jo på en måte en toegget sak, fordi på den ene siden så er det jo veldig viktig å bevare seg selv gjennom en sånn prosess. Hvis man er en aktiv person som får mye glede av fysisk aktivitet, så er det et bevaringspunkt. Men på den annen side så hører jo også at du brukte jo aktivitet som et middel for å på en måte prøve å forhindre vektoppgang, da. Absolutt. Med situps på natta og treningsøkter, og så det å balansere det ved anoreksi det er jo også en utfordring. Jeg kan jo se for meg at det er enklere å bare sette en strek, at du får ikke lov, på en måte. Ja, men så tenker jeg at det som blir tatt på veldig sånn, ta alkohol da, for eksempel. Hva skjer om du forbyr Ja. alkohol i befolkningen? Ja, nei, da blir det jo et svartemarked for det her, og folk kommer til å gjøre det uansett, da. Gjerne mer ekstremt også. Så jeg tenker at hvis de hadde fått det mer regulert, adoptert, og en kompromiss da, hvis du trener i skole, så får du ikke lov å trene. Ordentlig. Ja. Ja. Så tror jeg at mye hadde vært en del enklere da. Eller da, og så gjør du mye med stressmestring av det psykologiske også, tenker jeg. Og ikke minst den følelsen av kroppen at da, en ting er jo hva som skjer i hodet, men det andre er jo faktisk det som fysiologisk skjer, at du merker shit. Når du ikke spiser, så klarer du ikke å bruke kroppen din. Nei, nei. Og at du merker Sant. shit, når du spiste nå, så var det jo kjempekjekt å være i aktivitet. Ja. For å snakke om litt sånn de faktorene som hjalp deg med å håndtere det her, da. Hvilke faktorer var det som hjalp deg med å håndtere spiseforstyrrelsen, for eksempel da, når du var ferdig med den første runden, og du hadde gått opp de 20 kiloene, du hadde kommet hjem igjen? Hvilke faktorer var det som holdt deg i sjakk da? Det første som skjedde, eller det var mye frem og tilbake, og det var mye styr. Men signifikant fremgang begynte jeg å få da faren min tok grep og sa at nå skal du til fysioterapeut. Det høres jo litt sånn stereotypisk ut da. Men det fikk jeg å begynne å trene Ja. 3 ganger i Ja. uka hos en fysioterapeut. Fikk et skikkelig styrkeprogram. Så satt han alltid fram for meg, her er navelkreftsammen full, her er kreftsammen full fatt. Her er 3 bananer. Dem skal du spise rett etter trening. Og det var ikke noe Ja. problem. Ikke noe problem, jeg tenkte ikke på det i det hele tatt. Tenkte, shit. Nå bygger jeg. Ja. Nå bygger du det. Hvordan var det denne fysioterapeuten møtte deg? For å på en måte få Det kan jo være litt sånn vanskelig tema, og fordi det nettopp er så individuelt for alle hvilke ting som er viktig for en, hva som er problematisk.
Hvordan var det du ble møtt for at dere følte at dere fikk en allianse tidlig i behandlingen? Eller i treningen? Jeg tror det var mest på det at han tok meg til siden og spurte hva jeg hadde lyst til, hva jeg ønska. Og han var veldig tydelig på at jeg vil ikke legge restriksjoner på det, eller bestemme over det. Jeg har lyst til at du skal nå målene dine på best mulig måte, men du må stole på meg, og det vil jeg stole på det, og skal ikke blande meg inn. Da kan du komme inn og ut her, du kan spørre meg om hjelp. Jeg dømmer ikke, jeg vil bare hjelpe deg. For du hadde blitt møtt med kjempemye hvis de forteller noe, så blir du tatt fra meg. Ja, ja. Og hvis de er ærlige, så blir de tatt fra meg. Så mens han var litt mer sånn, jeg er ganske sikker på at du kommer til å gjøre mer enn dette her. Men fortell meg om det, Ja. så kan vi snakke om det Ja. og tilpasse det. Jeg skal ikke ta noe fra deg. Jeg vil få dette til å funke på best mulig måte. Men da må du være ærlig med meg. Ja. Men også var det, altså da at liksom, du blir ikke straffet for å være ærlig. Riktig. At man kan snakke om ting på en ordentlig måte, og at ting blir tilpasset. Og at han var ganske tydelig på at jeg er her for det. Ja. Det er jo ikke uvanlig at det er litt sånn frem og tilbake med disse spiseforstyrrelsene, har jeg skjønt. Og blant annet dette med tilbakefall er jo så et tema som er sentralt når vi snakker om anoreksi. Hvordan har dine erfaringer vært i forhold til balansegangen mellom det å være preget av anoreksien og det å ikke være preget av det? Egentlig så det var veldig mye frem og tilbake i starten, de første 2 åra. Og så husker jeg så godt at jeg hadde liksom jeg husker hva som var grunnen, eller hva som var faktoren. Jeg husker bare at jeg midt på natta bestemte meg for å ta masse push-ups og sit-ups hjemme da. Og så husker jeg at faren min kom opp i rommet mitt, og så hva jeg gjorde, og bare reiv vekk armene mine, og bare smukka til meg. Og sa liksom, hva er det du driver med, en jævla idiot, et eller annet på tysk da. Og så bare rushet han ut, og så etterpå så jeg han, så kom jeg ut der, så jeg han sittende gråtende på trappa da. Og da skjønte jeg egentlig hva jeg gjorde. Ikke bare mot meg selv, men mot andre også. Og da skjønte jeg liksom at shit, det her må jeg faktisk fikse selv. Jeg har faktisk noe inni meg som jeg må kontrollere og jobbe med. Og etter det bestemte meg egentlig for at jeg aldri skulle lyge, eller at jeg skulle være helt åpen om mental helse da. Og utfordringer jeg har, for jeg visste jeg åpen om det selv, litt som jeg snakket om i trening i stedet da. Og er du åpen om problemene, kan du jobbe med dem. Litt av her, det er et sitat fra en som heter Ben Coomber, som jeg liker veldig godt. Han sa, you have to own it, then you can control it, and then you can fix it. Så mindre man er åpen om problemene Ja, sine. den er veldig fin. Ja. Så mindre man er åpen om problemene sine da, da kan man ikke jobbe med det. Så jeg har en veldig kynisk eller analytisk tankegang da, til min mentale helse. Og det er ok. Og fordi hva det folk flest gjør som regel, de ok, skikker til det, og fikse det. Og det ble jo bare den analogien med at det er litt sånn, og det er veldig relevant på fysioterapien også, tenker jeg. Det er sånn, shit, det er en skade som sikter det. Men hva var grunnen? Liksom, og da ble jeg for analogien at det er litt som å erobre en borg, da. Hvis problemet er en borg, og du bare skal fikse det, så er det litt at du bare stuper inn i borga, og så blir du overrasket at noen dolker deg i ryggen fra bake, eller får en pil i ryggen. Og så er det erobre en borg, jo. Du ser på borgen, du sjekker vaktholdet,
Du sjekker veier rundt, du lager en plan, Mhm. finner ut hva som er risikofaktorer, og til slutt, helt til slutt, så går du der over til borgen. Så et problem, så er det, Ja. ok, hva er problemet? Hvorfor er det et problem? Hvorfor oppstår det? Mm. Når skjer det? Mm. Hva er faktorene som Ja. utløser det? Mm. Ok, kan jeg lage en plan som gjør at det ikke skjer? Eller at jeg kan Ja. jobbe rundt det, eller med det? Og så, når du har kontroll på det, da kan man jobbe med det. Men alt er helt ikke. Riktig. Det var en Ja. Ja, det var en veldig fin metafor for på en måte hvordan man tar et såpass grep i livet sitt, da. Og hvis du skal ta og snakke, eller og nevne litt hvilke vakthold var det for deg? Hvilke ting var det du måtte sjekke ut? Hva var det, hvilke armé var det du måtte samle for å få hjelp til å kapre borgen? Hvordan var den veien for at du liksom skulle bli så stabil som det du er og sitter her i dag, da? Og for min del var det nok veldig, veldig viktig å forstå hva mat inneholder. Mhm. Fordi jeg trodde jo før at, ok, mat er mat. Mye mat, da gjør at det blir tykk, og lite mat gjør at det blir tynn. Sjokolade er feil og dårlig. Ikke sant? Og når jeg begynte å skjønne kalorier, næringsstoff, hva kroppen trenger, og begynte å forstå ting, jeg har alltid vært veldig analytisk. Har en påbegynt bachelor i Ja. astrofysikk. Ikke sant? Ja, det sier jo sitt. Og så ble det mye lettere for meg, for jeg skjønte liksom, å ja, ok, så hvis jeg trener sånn, så trenger jeg faktisk dette her. Og hvis jeg har lyst til å bli bedre i dette her, så må jeg faktisk ha Mm. X, Y og Z. Det er ikke sånn at det er Mhm. dårlig, eller at mye mat automatisk gjør meg tykk. Men det er alt logisk, det er tall. Og det hjelper meg veldig, da. Mm. Og for stressmestringa, der jeg før hadde brukt å ikke spise, så fant jeg på mange måter trening for meg, da. Og det er på mange måter sånn to sider av sverd, skulle jeg si. Eller sånn Ja. sier det. Og der er Ja, litt at, det gir mening. Ja. og det er litt det jeg mente igjen med å liksom, å anerkjenne det og kontrollere det, fordi jeg vet at trening og mat er to komponenter for meg som er veldig som jeg manipulerer når jeg er stresset og når jeg har det dårlig, så gjør de to tingene Mhm. trygg. Ikke sant? Ikke sant? Jeg vet at det er to triggerfaktorer for meg. Så da vet jeg at jeg må være oppmerksom på dem. Jeg må for eksempel monitorere treningen min, fordi hvis ikke så blir det bare mer og mer og mer, spesielt når jeg er stresset. Jeg må monitorere maten min, fordi jeg vet at hvis ikke det blir mindre og mindre når jeg blir stresset. For eksempel. Jeg tar Mm. forholdsfaktorer for det. Sist Ja. gang jeg ikke gjorde det, det var når jeg gikk på NTG. Siste året der, når jeg hadde såpass mye skader. Jeg har masse dårlig samvittighet, for det er en privatskole. Hvis foreldrene har brukt masse penger for at de skal holde på med den idretten. Men jeg er skadet og kan ikke gjøre det, ikke sant? Så jeg begynte å spise mindre og mindre, og trene mer og mer isolert. Før det gikk skikkelig ille da, så var jeg i Tyskland, og fikk skikkelig vannødem, for jeg hadde blitt vegetarianer også, ikke sant, for å spise mindre. Ja. Eller skulle si nei til mat. Ikke sant? Nettopp. Hadde en aminosyremangel som gjorde at jeg fikk enorme ødem i beina. Så det er også sånn, et varselsignal er jo det. Når folk begynner å komme på spesifikke matpreferanser, eller dietter, eller nei, allergisk, eller et eller annet sånt. Og så begynner de å isolere seg mer og mer. Og så kroppslige tegn, som for eksempel ødem, da. Eller sår som ikke tilheller seg. Jeg hadde jo da vannødem, veldig mye mer nå, og ville vite hva var dette her. Så jeg stakk jo en nål, Ja, nei, selvsagt. saks, i beina mine,
De var jo ikke sterilisert. Oi. Bare sånn bitte litt sånn Nei. pinsettnål. Ja. Og så kom det jo ut masse vann, for det var bare dem. Men jeg fikk jo en Ja. blodinfeksjon. Og havnet jo på sykehuset. På grunn av det, anemi. Eller er det anemi det Ai, heter? ai, ai. Og så bare da fikk jeg Det, liksom det er vel blodmangel, men Ja, nei, ikke blodmangel, men sepsis. å, fy søren. Kom jeg på sykehus i Tyskland. Og da var det, jeg vet du hva, nå er det nok. Da fortalte jeg liksom alt til foreldrene Ja. mine, til onkel og tante. Og Ja. bestemte meg, nå skal jeg monitorere alt av trening. Skal monitorere alt av mat. Skrive dagbok. Mm. Ha dialog med psykologer. Ja. Et cetera, et cetera. Ja. For å vise hvor langt jeg har kommet, ass. Nettopp. Så i fjor flyttet jeg jo til Bergen for å starte å studere fysioterapi. Jeg hadde kommet ut av et veldig destruktivt arbeidsforhold. Det var nok litt tosidig, men det ble nok på mange måter utnyttet at jeg jobber veldig mye. Litt på grunn av mindreverdighetskompleks, som tenkte, få masse gode venner, gjør en god jobb, Mm. så jobber jeg liksom 12-13 timers dager da. Mye av det ulønnet. Så kom fra et Ikke dårlig sant? arbeidsforhold, flyttet til Bergen for å starte fysioterapi. Fant ut av 3 av mine beste venner, som hadde bodd i Bergen til da, så vi hadde gledet meg til å møte opp igjen. Plutselig skulle vi flytte bort. Ok, ja. Så fant jeg jo kjærligheten i Bergen. Ja. Koselig. Og plutselig ut av ingenting, så gikk det i stykker. Ai, ai, ai. Ikke Så hadde koselig. liksom nytt sted. Ut fra et destruktivt arbeidsforhold. Alle 3 vennene mine borte, og så kjærlighetssorg. Så der fikk jeg jo også eksamensperiode i tillegg. Så trente meg jo helseløs. Og, Ja, da har du det gående, vet du. men så til jul da, så da fikk jeg en hard smell. Og Ja. sov 12-13-14 timers tid hver dag. Og så sov jeg i senga, liksom. Og var Ja, så ja. sliten hele tiden. Men der Ja. var det litt det at jeg tok meg selv i det, da. Og satt foten i bakken og bare, nå må du bare sove og slappe av, og ta det helt rolig igjen. Der jeg før på Ja. en måte hadde gått. Og da begynte jeg også å snakke med psykolog. Og sa liksom, det der sliter med nå. Her er coping-mekanismene mine. Og så begynte jeg gradvis å bygge meg opp igjen, da. Startet med å gå lange turer, trene lett styrke, et cetera, et cetera. Og Men var det da den på en måte, kall det, kjente mekanismen din, hvor da du sluttet å ha oversikt over hvor mye du spiste, du begynte å trene mye mer, og du på en måte kom tilbake inn i sporet, og kanskje også et mentalt mindset som var ikke særlig konstruktivt for å bygge deg opp, da. Ja, rett og slett Og i stedet destruktivt. for at jeg gravde meg lenger og lenger ned der. Og så satt jeg fot i bakken, begynte å snakke med psykolog, og tok meg den lange pausen, et cetera, et cetera. For det er veldig fort, det er veldig rart å beskrive, for du er så tåkete tilstand. Du bryr deg ikke. Ja. Du er så sliten hele veien, så du kjenner ikke kontraster lenger. Du er bare konstant Nettopp, ja. uødelagt. Det er veldig lett å bare fortsette ned i grøfta. Ja, ja. For det folk flest, de våkner en dag og kjenner, shit, i dag er det en dårlig dag. Skikkelig sliten, skikkelig øm. Kanskje jeg sår i muskulaturen. Det eksisterer ikke. Og det blir jo helt, altså, jeg klarer ikke å beskrive det engang. Nå når jeg våkner etter en 2 uker, så er det sånn, shit. Har jeg vondt? Kjenner jeg har ikke sitt. Det eksisterer ikke, fordi alt du gjør er i et sånt tåkelag. Og alt er monoton.
Og det er kjemperart. Så når du Mm. først er der, så Men mm, her er det på en måte en sånn tilstand hvor du har kjørt maskineriet veldig hardt, og du har gått på veggen litt, på en måte. ja. Jeg tror at hvis noen har vært utbrent en gang, så er det litt av samme følelsen, bare at i stedet for at du tar en pause, så bare fortsetter du. Fordi alt er jo dritt Ikke uansett. sant? Ja, Du er uansett trøtt, så ja da kan du like nettopp. godt bare Altså, det blir fortsette. nesten sånn der straffende greie. Ja. Ja. Og så tenker du, jeg er jo Mm. så trøtt, så da må jeg jo trene for å bli bedre. Jeg er jo dårlig form, vi Ikke sant? Ja, ja. må trene hardere, fordi jeg er i så dårlig form. Mm. Så det blir det, da. Så det har på en måte vært en sånn, kall det en styggen på ryggen, som på en måte har sittet og fortalt deg og hvisket ting inn i øret ditt for at du liksom skal Dette må jeg gjøre for å bli bra. Dette må jeg gjøre for å bli bedre. Jeg må ikke svikte de, jeg må passe på å skjule det, men allikevel fremstå som det her. Ja, helt riktig. At det er en dans med det der, da. Mm. Det er jo De fleste av de som har anoreksi, er jo kvinner, sånn som vi snakket om introduksjonsvis. Mm. Hva tror du er noen sånn tydelige forskjeller på kvinner og menn som har anoreksi? Tror ikke det. Så jeg tror at hvis noe, så er menn dårligere å snakke om det. Det er mer mørketall rundt det. Sant? Og at det kanskje ofte inneholder mer trening hos menn enn hos kvinner. Ja, det kan godt være, og det er jo sånn hvis man har sett noen som har en veldig sånn aktiv periode med anoreksilidelsen sin, så er det jo veldig sånn utpreget. Man ser jo selvfølgelig at de er veldig tynne. Mm. Man ser kanskje at jeg er jo selv også glad i å løpe. Man møter de ute i løypene på en endeløs lang tur. Så Men Og det er på en måte Det er også Jeg vil jo påstå at det er en del stigma knyttet til spiseforstyrrelser i dagens samfunn. Mm. Har du kjent på noen stigma selv i forhold til det å ha hatt spiseforstyrrelser, da? Ja, men det handler mer om recovery-tiden etter. Altså, jeg tror det man må huske på, er at man fortsatt er et vanlig menneske. Man har et problem med mat. Men det betyr ikke at man ikke har interesse, at man ikke har lyst til å være med på ting. Og et stigma er gjerne at man ikke er så sosial, man ikke vil aktivisere seg, at man vil være for seg selv. Men realiteten er bare at mange aktiviteter involverer mat. Og et stigma er ofte at man ikke snakker så mye om det. Hvis man hadde snakket litt mer aktivt om liksom, jeg skjønner at du har et problem med mat. Det må ikke inneholde mat, vi kan spille brettspill. Vi kan gå på treningstur. Det går helt fint. Jeg tror det verste stigmaet er å ikke snakke om det. Absolutt, og du har jo i dagens episode også delt veldig godt med dine opplevelser, og det er jo på en måte viktig å understreke at dette er jo på en måte din historie og dine erfaringer, og det kan jo arte seg veldig ulikt for ulike folk, men jeg tror en sånn fellesnevner er jo at det er en stor grad en mental lidelse som utarter seg rent fysisk fordi man har en frykt for å gå opp i vekt, og at man bruker ulike virkemidler, om det er å ikke spise, eller om det er avføringsmidler, eller om det er overdrevet utholdenhetstrening, eller om det er å bare ikke bevege seg i det hele tatt. Det kan jo sikkert være veldig mange måter det presenterer seg på, da. Sånn avslutningsvis, hva hvis du skal komme med en litt sånn oppsummerende tale til de helsepersonellet som møter personer som er i ferd med å utvikle en spiseforstyrrelse, hva skal være sånn take home message fra denne episoden, tenker du, Moritz? Og lære. Lære bort, skape forståelse for kropp og helse. Det er ofte en frykt om å fortelle dem om kalorier, hva mat inneholder. Må gi dem den forståelsen om kalorier og mat.
Samt ikke være redd for å holde dem i aktivitet, trene dem opp igjen. Det kjempeviktig. Og spørre hva interessene dine, og fortsette å holde på med disse interessene. Og ikke fjerne dem bare fordi man syk, da. For det fortsatt mennesker der som har interesse og ønsker, men det blir gjerne overskygget av den styggen på ryggen da, som får snakke litt for høyt. Ja. Og bare Ja, men det var fine oppsummeringer, rett og slett, å snakke litt om hva som er fakta, edukasjon, og ta vare på om det er et menneske selv om man er syk, Ja. Og at man tar vare på ivaretar de interessene en har, da. Tusen takk for at du har delt av din historie her i dag, Moritz, og vi kommer til å lage et innlegg på fysio.no, hvor det også vil være tilgjengelig noen relevante lenker og litteratur for de som har lyst til å lære mer om anoreksi og spiseforstyrrelser. Så vi kan jo kanskje ta og snakke om litt hva vi skal poste der senere, Moritz. Så tusen takk for tiden din, og så får du ha lykke til videre med dine fysioterapistudier. Ja, det blir bra. Da avslutter vi episoden for i dag, så da kan dere høre en episode fra Fysi Podcast en annen gang. Ha det bra. Det var alt for denne episoden. Takk for at du lyttet med. Husk å abonnere for å holde deg oppdatert på fremtidige episoder, og del veldig gjerne podcasten med kolleger og venner. Følg oss på sosiale medier for nyheter, tips og oppdateringer. Har du spørsmål, kommentarer eller ønsker om temaer vi burde ta opp, send oss en melding eller gjerne en e-post på post@fysi.no. Vi vil gjerne høre fra deg. Inntil neste gang, ta vare på deg selv og de rundt deg, og fortsett å gjøre en forskjell gjennom din praksis. Ha det bra!